P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjonen. NRK P13. Det var Hole som fikk starte Radioresepsjonen i dag med deres nydelige rockmelodi, Malibu, som er et sted... Har du vært der, Tore? Jeg er ikke, faktisk, for å være helt ærlig, så er jeg ikke 100% sikker på om jeg har vært der, men jeg har jo vært i det sydlige... Det er sydlige... Florida, er det ikke? Nei, det er i sydlige California. Oh, ja, jeg vet at jeg har vært i området, men, og jeg vet også sågar at jeg en gang leide en amerikansk leiebil som var av modellen Malibu, en enkel Chevrolet sedan. Hei, svært! Jeg spør ikke deg, Bjørn, for du har jo ikke vært nevneverdig mye i USA, men du har vært i Florida. I Florida, og det var det jeg tenkte på. Hvis de kom fra Florida, så ville det være perfekt i og med at sangen heter Hole. Ja. For Florida er vist, og Tampa-området er vist et av de stedene i verden der det er flest sånn synkehole. Oh. Ja, så der kan det være veldig utrygt å bo. Ja. Kanskje det er derfor altså Courtney Love og resten av gjengen i Hole da, valgte å kalle bandet sitt Hole nettopp på grunn av alle hullene i Florida. Ja, selv om Malibu er California. Ja, det er ikke viktig. Og grunnen til at det er så mange synkehull i Florida, kan jeg jo fortelle litt om når vi først er inne på det. Det handler jo om at hele denne halvøyen som Florida er jo bygget opp av organisk materiale gjennom mange millioner år, og det blir til da en bergart som heter kalksten. Og denne kalkstenen er veldig utsatt for sur nedbør, som da på en måte etser bort hele grunnen, og det kan da gjøres litt sånn, du kanskje ikke ser det noen sted, det andre blir det store hull, men så kan det være uheldig at det etser bort grunnen under huset ditt, og plutselig så ramler du ned i jordens indre magma. Og med det ønsker vi hjertelig velkommen til Radioresepsjonen, og vi burde jo vært på P2, hører jeg nå. Jeg hører det. Så, jeg vet at det kommer til å ende der på en eller annen måte på et eller annet tidspunkt også. Det kommer ikke til å bli like gøy, men det kommer til å bli en jobb eller noe å gjøre på dagtid, som er grunnen til at vi har dette radioprogrammet. For hva skulle vi gjort hvis ikke hadde hatt dette radioprogrammet? Da måtte vi sikkert vært programledere på talkshow og sånt på TV. Ikke vært sveiser. Å nei, tenkte noe helt om du tenkte du skulle være i NRK. Jeg lager presten på vårparten, og så er jeg sveiser på høsten. Ja, det synes jeg ikke. Det var noe dumt. Det er ikke så dumt, men vi vil heller kunne sveise enn å kunne mure. Men jeg tror jeg ville sikkert vært en bedre murer. For en sveiser er det sånn, det er veldig nøye med at... det er mer nøye. Poenget er at det er ekstremt lite nærliggende at vi som godt voksne menn i NRK-systemet plutselig skulle være sveiser på høsten. Og det hadde du aldri giddet, Bjørte, å begynne med sveising. Eller muring, eller noe annet. Jeg kunne mure, sånn. Men jeg møter faktisk... Nei. Jeg møtte faktisk en skuespiller for et par dager siden. Starstruck! Så sa hun... Du må si hvem det var. Hun som spilte Margit i Presten. Så vet ikke hva hun heter. Det kommer snart. Og hun sa at hun hadde murt... Marika Enstad. Marika Enstad, takk skal jeg. Jeg kunne. Ja, og hun sa det at hun hadde murt en hel vegg helt personlig i sommer. Og at det var noe hun anbefalt å gjøre. Nei, for hun følte det var en meditativ ting å gjøre, og det var ganske gøy, og så ser at du har klart å bygge noe etterpå. Selvfølgelig. Og vi vet jo hvordan konsistens mørtelen skal ha, ut fra denne viralvideoen som gikk for et par år tilbake, hvor det var en norsk murer som skulle blande da sement, eller hva det nå heter, masse og vann. Heter det sement, eller ikke? Ja, må vel gjøre det. Ja. Og så blandet han det sammen, og så lagde han litt av murfitte. Ja, det var han som sa. Det var ikke vi som sa. Nei, det var han som sa, og hvis den ser ut som det, så har du riktig blandingsforhold mellom vann og sement. For da synker den liksom ikke sammen igjen, da blir den i den, hva skal jeg si, den vaginalformen. Ja, originalformen. Ganske våt, altså litt våtere enn du skal tro. Ja, men ikke sånn synker sammen. Nei, men en kåt sånn type da. Og med det ønsker vi hjertelig velkommen til Radioresepsjonen nok en gang, og i dag kan jeg fortelle at vi skal ha utrolig mye nytt. Vi skal blant annet ha en ny spalte som heter Kjørdebatt. Ja. Og vi har liksom på seminaret vi hadde her forrige uke tullet litt med at det er dilemmaspalten uten, altså med ett dilemma. Men det er egentlig, altså vi ønsker påstander fra dere lyttere, altså på en måte sannheter fra dere lyttere som dere vil at vi skal diskutere. For eksempel, jeg synes det er for mange oppdateringer på iPhone. Ja, det er fare for at mange er enige, men jeg kan jo spille djevelens advokat og si at jeg synes det er alt for få oppdateringer på iPhone. For eksempel da, det er ikke tvil om at innvandring kommer til å knekke den norske velferdsstaten i løpet av kort tid. Kjør debatt. Det er for få innvandrere i Norge. Kjør debatt. Ikke sant? Det er sånne påstander ønsker vi. Ikke bare om innvandring og iPhone, men om alle andre ting som dere ser rundt dere, som er kanskje et problem i nærmiljø eller i samfunnet generelt eller i media, et eller annet. Ja, Oslo er en av de styggeste byene i Europa. Kjør debatt. Ja. Kan du ta et eksempel?
Jeg, rosa er en kledelig farge for businessmenn. Ja. Ok, dere skjønner hva det går i. Ja. Send en påstand til rr@nrk.no. Er det jingle på den, Tore? Det er ikke noe. Jeg har ikke funnet tid til å lage jingler i forrige uke, for jo flere jingler jeg lager, jo mange flere år det går, jo større føler jeg både forventningene, både der ute og til meg selv er. Så det krever litt mer. Og der blir det bare kuttet ut. Faktisk, ja. Ikke lage noe som helst. Ja. Nei, det kommer det, altså. Det kommer det, altså, ja, i november, kanskje, midten av november. Ja. Det skal skje noe annet stort, også, Steinar. Det skal skje noe veldig stort, i hvert fall for oss som liker å sitte inne i studio, for vi skal sende en av resepsjonistene ut på gata i dag, altså utegående reporter. I dag er det tilfeldigvis jeg som skal ut på gata, og vi skal spille noe som heter blokkbingo. Vi kommer til å bevege oss til en av blokkene i nærmiljøet her rundt NRK. Vi blokker i Marienlyst-området. Ja, det er det. Ja. Og jeg skal gå og ringe på hos en uvitende person, kanskje hører på radioresepsjonen, kanskje ikke, mest sannsynlig ikke. Og så skal vi prøve å komme inn i leiligheten, få et barndomsminne fra vedkommende, kanskje en klem, og så skal vi gå ut igjen. Alt stuntet, ingenting er planlagt, vi går bare ut og gjør det, og hvis man kan da få poeng ved å da få kontakt med vedkommende på callingen, ja, bli invitert opp, da får et man poeng. Der, ja. Poeng der. Et poeng for klem. Et poeng for klem, et poeng for barndomshistorie. Ja, nesten to poeng for barndomshistorie, spør du meg. Nei, det er egentlig det enkleste. Ja. Det er jo du som skal starte denne første runden med blokkbingo. Ja. Hvor langt utenfor rørleggekjeden komfortzonen er du når du skal gjøre dette? Jeg er ganske langt utenfor, men det som er med å være utegående radioreporter, jeg har jo vært stuntreporter i radioen tidligere, det har du også, Børte, og du, ja, og Tore, for guds skyld, er jo at når man får på seg øreklokkene og har den NRK-mikrofonen i hånda, så blir man litt en annen person. Ja, så det gjelder å ikke ta seg øreklokkene og ikke gi slipp på mikrofonen, for da er man liksom i karakter. Ja, og da kan jeg finne på masse sprøtt, altså. I det linja blir brutt til Marienlyst, for eksempel, inn til studio her, så er du naken der ute, altså. Det er som å gå særlig høy i hatten med penis fritt, altså. Ja, det har ikke med meg noen folk, det er jo helt alene. Ja. Så hvis du befinner deg i NRK Marienlyst-området, hold deg unna, ikke kom og oppsøk meg. Nei, ikke gjør det. Hvilke blokker er det den i Sumsk? Vi sier ikke navnet på blokka, men det er en av blokkene i nærheten NRK. Hvor mange blokker kan det være? Nei, det er ikke mange blokker i nærheten NRK. Ja, men for at du skal komme deg dit i løpet av to stikkstein her, folk skjønner hvor mange blokker det kan være. Kommer ikke særlig langt på to stikker, ja. Du er ikke en to-stikksmann. Jeg har ikke løpt siden 1999. Hvor mange stikk tror du du trengte for å komme deg hjem? Jeg hadde trengt 20 stikk, kanskje. 20 stikk hjem, da vet folk sånn cirka hvor du bor. Ja, ikke sant. Ok, så det er mye som skal skje i sendingen. Vi skal også høre fra Mr. John Spencer, som ønsker å komme til Norge og vil gjerne bo hjemme hos meg, og den telefonsamtalen tok jeg tilfeldigvis opp. Ja, så bra. Han er ganske aggressiv på slutten der, men ja, det er bare å glede seg. Masse spennende i vår sending i dag. Og send oss da, minner om det, send oss en påstand til vår kjørdebattspalte rrkrøllalfa.nrk.no. Er du var ute i går, Børte? Jeg var ute i går. Jeg kommer tilbake til påstand, det. Jeg har et alkoholproblem, kunne vært for eksempel. Ja, absolutt. Ja, også du. NRK.no, rrk.no. Helt korrekt. Vi skal høre Highasakite, Elastic State of Mind. None of those games. Det var våre gode venner i Highasakite med Elastic State of Mind. Altså ikke alle de som en gang var alle våre gode venner i Highasakite, for det er jo stort sett bare to igjen av den originalbesetningen, mens de andre har blitt litt sånn ditcha. Men de som ble ditcha, de vant jo rettssaken. Gjorde det? Ja, for jeg mener, de fikk ikke lov, de to som skar ut og fortsatte, ja, som ville beholde navnet, de fikk ikke lov å beholde navnet, ettersom jeg har lest da. Ja. Det er vanskelig likevel å fortsette et band der man har kranglet såpass mye, og så bare, ja, vi er Highasakite, vi er fortsatt og insistere på, ja, da drar jeg på turné da. Nei, dere kan ikke være med. Jo, men vi er med under bandet. Ja. Jeg har ikke noe ordentlig godt bilde av hvordan konfliktnivået er mellom de to fraksjonene, men jeg hadde hele tiden tenkt sånn, hvis jeg, la oss si, hadde vært i den lille delen da, og så boket en stor festivaljobb, og så kommer det tusen av mennesker, og så vet du at du egentlig ikke har patenten til navnet på bandet ditt, rett for du banket på resten av bandet. Er det på bankenivå det ligger, liksom? Jeg mener jo, altså, så lenge Ingrid Helene Håvik er med i den delen
delen du er med i, så er du, da er det fortsatt Highasakite, all den tid hun skriver alle låtene og er den som synger og er frontfigur. Så ikke sant, det er de som vinner, selv om kanskje ikke en slåsskamp, men... Du hadde blitt redd for å banke deg også, hvis du hadde tatt med deg Geir Skau og Siri Kristiansen og laget et radioresepsjon, vi hadde blitt kastet ut, Bjørt og jeg, ja. Så hadde vi kanskje kommet og banket av dere. Ja, men dere. Det som er gøy med det er at jeg fysisk er overlegen deg, Bjørt. Jeg tror jeg ikke jeg har noe problem med å banke deg hvis du skulle komme og slå meg. Hvis ikke du er ruset da på metamfetamin eller noe sånt, da har du en planke med masse spiker gjennom, da har vi da blitt redd. Men, og deg, Tore, du er også sånn, du er jo høyere enn meg, men du er også en fyr som gir deg veldig lett i det du får litt fysisk motstand. Ja, vi har jo skulle ha brytekamper noen ganger, så du bare legger deg liksom bare litt ned. Ja, men det var fordi at jeg var liksom mellom 10 og 12 år på den tiden, mens du var 18 eller 17-18. Ja, det kan ha noe med det å gjøre, selvfølgelig. Ja, jeg mener at vi for eksempel, Bjørte, burde gått for den at du setter deg som en kule bak beina til Steiner, så dytter jeg han over ende, og så knuser vi hodet hans med den planka med spiker igjennom. Ja, det går. Men hvor langt kom du, eller hvor gammel var du da du klarte å banke Steiner? Aldri, har aldri klart det. Nei, vi ble venner før jeg... Altså, jeg fikk ikke min fysiske styrke før vi ble venner, hvis du skjønner. Og etter at vi ble venner, så har vi ikke slåss. Vi har lekeslåss noen ganger i forbindelse med noen TV-innspilling og sånn, og da er det mitt inntrykk at du legger deg ned med en gang. Ja, jeg er en taper. Nei, Frode Pedersen-karakteren har du skapt. Han er en taper, han også. Ja, han er en spiller, en taper, men han er jo Frode Pedersen-karakteren er jo en suksess. Han er en suksess, men han er en taper. Ja. Bjarte Paul Tjøstheim, hva har du opplevd i løpet av de siste 24 timene? Du har vært ute, du var ute i går. Ja, men det var ikke meningen. Jeg måtte velge mellom litt ut på kvelden om jeg skulle gå ned på Myrens og løpe en tur. Eller drikke meg full. Ja. Nei, og målet mitt var å drikke et glass champagne. Ja. Men så ble det... For å feire tirsdag, mandaget. For å feire mandaget, ja. Etter å drikke et glass champagne? Nei, det er faktisk det er ikke det. Så det, la oss si at det ble 5-6 da. 5-6 glass med champagne? Ja. det er elitenivå på resepsjonisten i dagen. Det er altså så godt. På en mandag, og liksom du, rusen... Er du fristet at du bare heller den ned i halsen, for det er så godt? Ja, det er kjempegodt. Jeg har gjort det et par ganger, for jeg er også veldig glad i champagne, å trene først uten å drikke noe vann for å spare tørsten til champagne. Det er veldig lurt hvis man er fattig, for eksempel. Man er jo sannsynligvis ikke fattig hvis man drikker champagne, for da kunne man kanskje valgt en kava eller den. Prosecco eller mant. Ikke sant? Men det er jo en veldig god idé allikevel. Se hvor fort drita man blir av et glass champagne. Superfort pære. Ja, man blir det. Men så var det bare det at min kone, Kristin, hun tekstet meg når jeg var på vei. Ja, så hun tekstet at hun hadde lyst til å travelt i dag, at jeg hadde lovet at jeg skulle lage kjøtt i middag til henne i går, men så sa hun at jeg tror ikke jeg rekker det i dag. Kan du ikke vente til tirsdag med det? Selvfølgelig kan jeg det. Og da tenkte jeg, nå sitter hun hjemme og jobber, hun vil ikke ha middag med meg. Nei. Jeg kan gå og drikke med pære. Men kunne du lage kjøttdeig i frokost igjen i dag, for eksempel? Ja, det kunne jeg gjort. Det er jo bare sosiale konvensjoner som hindrer oss å spise kjøttdeig til frokost. Ja, faktisk. Kjøttdeig er godt 24-7. I stedet for så spiste jeg et par dumle til kvelds. Et par dumle til kvelds? Ja, la oss si et våtter. Dumle, det finnes fortsatt, altså. Ja, i poser. Sikkert det ikke var den dumle likøren du drakk, da? At du sier, ja, det er... Nei. Jeg drikker to shots med dumle likør, da. Det er cirka to dumler. Det er øl og vin blir krøll, og champagne og dulys blir tulys. Men det gjør at man liksom legger litt fra seg den lite fyren, og så drikker man dumle på slutten, og så legger man seg og sover. Jeg tror man sitter med dumle karameller også, så tror jeg du legger fra deg lite fyren av deg. Ja, jo. Akkompagnere det med dulys? Har du prøvd å vaske dulys? Nei, det har jeg ikke gjort heller. Men er dulys en sånn ferdig blandet karamelldrikkaktig? Jeg har aldri smakt det med. Det er vel dumle konsernet som har prøvd å kaste seg på sprittrenden, bare så vidt jeg kan. Nå vet jeg ikke om det er noen representanter for Snickers-konsernet her, men de burde jo i hvert fall lage en likør. Snickers-likør. Pianøtt-likør med sjokolade og karamell. Ja, ok. Har vi dekket opp det meste av det du gjorde i går? Ja, det vil jeg si. Ja. Flott, vi går videre til deg, Tore. Ja, jeg har det sånn at jeg er inne i en fase av livet hvor oppvaskmaskinen er ut av drift. Oh my god. Det er jo ganske forferdelig at et så stort, stolt selskap som Siemens ikke skal kunne lage produkter som holder mer enn i 4 måneder, og som ikke har et servicetilbud hvor man må vente noe mindre enn 14 dager før det kommer en reparatør og fikser det lille problemet som åpenbart er. Nei, det går ikke. Der fikk Siemens sitt pass påskrevet. Pass påskrevet. Men for å veie det opp, så kan man
bare si at vi har kjøpt ganske nylig Siemens komfyr, og den blir altså, hvis jeg skal komme hjem, eller hvis jeg kommer hjem... Da prøver jeg å harselere med Siemens her, skal du støtte av det i forsvaret? Ja, men jeg prøver liksom, ta litt i forsvaret da. Så tenk, hvis jeg kommer litt brisen hjem og vil steke en pizza, så blir altså den stekeovnen så fort varm, at du vil ikke tro det. Ja da, men det finnes mange stekeovner som blir varme der ute. Ja. Det finnes fullt av varme stekeovner. Ja, men stekeovnen er steden på... Ja. Men stekeovnteknologien er jo en mye enklere teknologi enn oppvaskmaskinteknologien. En stekeovn kunne jeg laget selv fra bunna. Jeg kunne aldri laget en oppvaskmaskin. Men er det at teknologien for stekeovn er enklere enn en oppvaskmaskin? Det er jo så lett. Altså, det å lage en stekeovn, da lager du disse varmetrådene, ikke sant? Og der skal det være mye motstand som utvikler varme. Så mange ohms da trenger jeg bare en tynn kobbertråd med masse strøm og spenningen i. Og da skal det bli ganske varmt inni der. Det blir jo trikken når du skal lage sånn varmluft- og grillelement og sånn. Ja, da, men det er mye lettere å lage en stekeovn. Altså, man kan jo mure en stekeovn på hytta, men du kan ikke mure en oppvaskmaskin på hytta. Prøv å mure en oppvaskmaskin på hytta. Har du prøvd det? Nei, okay. I hvert fall så har det ført til at jeg har glidd over til å bruke papp- og plastbestikk. Og det skal ikke skje. Det burde bli forbudt snart det også. Nei, men jeg husker at tidligere musikksjef i NRK, Peter Mats Bugge, sa at det var mer miljøvennlig å bruke pappkrus enn å bruke en kopp som skulle vaskes i oppvaskmaskinen etterpå. Basert på noe han har sittet og ligger og tenkt på en kveld. Tror du han har bare tenkt seg frem til det? Hvis det er sannhet, så burde jo alle bruke papp. Men de burde det. Men vi er ingen som vet. Altså, denne oppvaskmaskinen varer jo i 2 timer. Man skulle jo tro at den bruker en god del energi. Mens det å lage en papptallerken er bare å skjære et trestamme i løvtynne skiver. Ja, ja, det er jo sånn det er. Okay, nei, men det er ganske deilig, for det føles ut som jeg er på gatekjøkken hver dag, og du kan jo tenke deg selv hvor lenge det er deilig. 4 dager. Det er riktig. Ja, men du, hva er det som er galt med oppvaskmaskinen? Det er at det blinker altså under en knapp hvor det er avbildet en kran med dråpe som renner ned. Så man skulle tro at vanntilførselen er blitt hindret på en eller annen måte. Ja, ja. Men det er jo uansett ikke noe... Det jeg synes er rart med det, er at det er en knapp som blinker. For da skulle man tro, trykk på denne knappen for å fikse problemet. Ja. Og jeg trykker og trykker og trykker, men det skjer ingenting. Men har du trukket kontakten og satt den inn igjen? Nei, det har jeg ikke gjort, og det kommer jeg ikke til å gjøre heller. Har du prøvd å blåse, altså suge ut den røret, vanntilførselrøret? Jeg har ikke prøvd hverken å suge eller blåse. Stikke en kleshenger inn der, altså sånn metallkleshenger inn. Mye på grunn av produktets garanti så har jeg valgt å la være å røre produktet. Jeg kan fortelle, jeg har breaking news, jeg har sluttet med TV. Fuck me! Det betyr at jeg har sluttet med TV-boks, eller jeg skal slutte, jeg må ringe Get senere og si at jeg skal slutte med det, men jeg har bestemt meg i går kveld at jeg bruker ikke Get. Jeg bruker internett. Det er cutting ours, ass! Ja, det er, jeg føler meg ung, jeg føler meg som en sånn der som bare ser på Paradise Hotel, for alt ser på Mac-en. Ex on the Beach er det man ser på. Ja, ok, Ex on the Beach, og jeg bare ser det på Mac-en min, og, ikke sant? Men jeg har jo TV, og jeg har jo masse apper, og Apple TV, jeg bruker jo NRK, jeg har hatt sågar TV2 Sumo-appen, og den der D-Play, så jeg har det, så jeg trenger jo ikke, jeg trenger jo ingen kanaler. Nei, men hvilke kanaler? Altså, jeg har jo HBO og Netflix. Ja, men jeg trenger ikke noe mer. Det er cutting ours. Men har dere kuttet ut fjernsyn? Ja, på fjellet har vi gjort det nå. Men de er greit på fjellet. Ja. Men hjemme? Men bare satt inn fiber og bare har... Ja, men hjemme? Ja. Nei, men jeg skulle ikke forundre meg om det er så lenge før vi gjør det samme som deg, Steinar. Så jeg kan gjøre det for deg, jeg? Ja. Kutt ut TV for deg. Ikke gjør noe du ikke har lyst til nå, Bjørte. Nå, hvis du vil ha TV litt til, så venter du. Nei, men det er ingen hensikt å ha det. Det er ikke noe hensikt å ha det, for du ser ikke. Nei, nå skal jeg se litt på Friends-marathon på Viasat 35. For en ettermiddag dette skal bli. Ja, men av og til at på National Geographic eller Discovery så er det noen kule dokumentarer fra andre verdenskrig. De vil du da gå glipp av. Ja, men det kommer på nett etter hvert. Men jeg kan ikke betale 499 kroner for at av og til er en morsom dokumentar på National Geographic. Jeg kan det ikke. Det har jeg ikke råd til. Eller jeg har råd til det, men jeg gjør det ikke. Kan jeg bruke de 500 kroner på noe annet? Drikke champagne, for eksempel. Ja, eller doodle. Eller doodle. Hva heter det? Doolis. Doolis, ok. Hva spiser du, Grosteina? Fiskekaker. Fiskekaker. Ja. P13. NRK P13 avlytter Satiriks redaksjonsmøte. Avlytter Satiriks redaksjonsmøte. Hør selv klokka 17 hver mandag og onsdag. NRK P13. Ja, ja. Hei, hei. Ja, ja. Hallo. Hvor er du, Steinar? Ja, ja. Ja, ja.
Du, jeg er utegående reporter og står utenfor NRK-bygningen. Jeg kan se radiohuset fra der jeg står. Jeg står nede ved en av blokkene her i Marienlyst-området. Jeg har funnet en jævla ordentlig spot her, og en oppgang som jeg har tenkt til å ringe på. Jeg så nylig en... Ja. Nei, jeg bare lurte, altså du har kommet deg helt ned til oppdragsområdet allerede, så det er ikke noe, den transportetappen får vi ikke noe glede av i det hele tatt. Nei, jeg ble veldig ivrig, så jeg må nesten innrømme at jeg småjogget litt grann for å rekke fram, men jeg hadde jo masse tid på disse to låtene da. Men er det sånn at, jeg tror lytterne allerede har oppdaget at her er det åpenbart bitterlitt grann delay, kan vi ta en nå-nå-test for å se hvor mye delay det er? Ja, ok, så da sier du nå først, og så sier jeg nå, så fort jeg hører ditt nå. Ja, men det gjelder at du er superkonsentrert, så vi får det så tett nå som mulig. Yes, ja, det er såpass til deg, altså. Det er halvt sekunder. Men bare si kan vi ta det andre veien nå, bare fordi det er morsomt for meg? Ja. Er dere klare? Ja. Nå! Nå! Men utenfor dette så er dette norsk rikskringkasting på sitt beste, for det er en helt upåklagelig lyd fra deg, Steinar. Ja, det er helt sikkert. Men kan nei, du si litt... Ikke skulle tro at jeg var ute i det hele tatt. Nei, jeg kan skildre noe. Jeg kjører en bitteliten blå Opel forbi her nå med en relativt tjukk mann inni, og det kan jeg si, for jeg er relativt tjukk selv. Jeg skal ikke si registreringsnummeret, for da kan folk begynne å google og si... Men kan du si det siste... Jeg var tjukk, han var tjukk, han var tjukk, han var tjukk inn i bilen. Kan du si de siste tre numrene i registreringsnummeret? Nei, nå har, vet du hva? Nå har han kjørt så langt. Ja, altså, du ljuger med andre ord. Jeg kan ta det. Nei, jeg ser den ikke lenger. Jeg skjønner. Den kjørte jo forbi, Tore, det står ikke stille her. Men Steinar, opplegget her er jo at du skal ringe på en klokke, eller to eller tre, og prøve å få kontakt. Det får du et poeng for. Hvis du får komme inn, så får du et poeng til. Hvis du får vedkommende du møter til å fortelle en barndomshistorie, så får du tre poenger. Og hvis du klarer til og med å snike til deg en klem fra vedkommende, så får du et fjerde poeng, som er vel maksimumscore her. Ja, hvis ikke du da selvfølgelig klarer å få en blowjob, da får du 50 poeng. Ja. Ja, ok. Men det er jo sånn at altså, det er ikke, jeg skal ikke tvinge på meg en klem, eller er det lov også? Kan man tvinge seg? Jeg synes en klem er en klem, så hvis du må tvinge deg på uten å bli voldelig, så får du poengstegn. Ja, det synes jeg blir veldig reaksjonert av deg, Bjørte, for jeg mener at man må ha MeToo litt i bakhodet også, for det er masse som ikke er lov, som ikke står i loven. Ja, ok, ok. Men vil du si litt? Jeg skal ha MeToo, hashtag MeToo litt i bakhodet når jeg da kommer inn i en leilighet. Jeg håper jeg kommer inn i en leilighet. Ja. Det er jo veldig spennende, og jeg håper... Dette er jo en slags forsøk på å se hvor åpne og imøtekommende er det norske folk. Ja. Det er jo på en måte en slags studie det også. Ja, så var det jo denne ideen dukket vel opp da vi tenkte på filmen Spy Game med altså Robert Redford og Brad Pitt, hvor Brad Pitt skal trene på å bli en flink CIA-agent, og da får han i oppdrag mens han er på en tur, en reise i Paris, og av Robert Redford, at Robert Redford sier plutselig, jeg vil se deg på den balkongen, så peker han opp på en hjørneleilighet i Paris, om to minutter eller et eller annet, fem minutter eller noe sånt nå, og det klarer Pitt. Ja. Ja, fantastisk. Ja, Pitt, altså karakteren da, ikke Pitt hadde hun ønsket ikke klart det, men Pitt hadde nok klart det ganske greit. Ja. Akkurat Pitt hadde klart det. Vil du si noe om den oppgangen du står foran nå, hvor mange ringeklokker er det snakk om, hvor høy er blokka og så videre? Det er et 8 etasjer høyt hus. Det er ganske... Jeg vet ikke hvor mange leiligheter det er her, men der kommer det en ut... Det kommer flere ut her nå. Det er ikke, bra på min statistikk. Men ja, det er ganske mange som bor her. Av forskjellige opphav og bakgrunner ser det ut som. Norske navn og litt mer utenlandske navn. Ja, som Mohammed Ali liksom, eller? Ikke Mohammed Ali. Mike Tyson. Bra parert. Takk skal du ha. Ja, nei, det er masse, det ser ut som det er noen enslige, så bare ett navn, og så er det da noen som opererer med kun etternavn, og da kan det jo være, bo en hel skokk med folk der. Ja. Er du nervøs? Vet du hva, jeg er bemerkelsesverdig rolig, og det er kanskje litt kjedelig, men jeg kommer nok til å kjenne på nervene når jeg skal begynne å ringe på disse klokkene. Ja, for det verste her er jo at det blir dårlig radio. Tre personer, ja, det blir dårlig, det kan fort bli dårlig radio, kanskje det er det allerede, kanskje det blir det dårligste vi noensinne har laget. Dette blir vår siste sesong, det vet jeg ikke, men det blir i hvert fall litt spennende. Mye preik her i hvert fall. Vi fyller sendetid, og det er det vi har som mandat i radioresepsjon, fyller sendetid. Men da skal vi snart spille blokk bingo, men hva skal vi høre aller først, Steinar? Det blir AC/DC, Thunderstruck. Ja, det var Paul Young med Every Time.
Den er fin, den er fin. Ja, every time. Jeg tror vi skal sette ganske kjapt i gang her, for det jo stor fallhøyde på dette innslaget, der jeg skal gå og ringe på hos en tilfellig leilighet. Og for, altså folk, eller jeg regner med at de fleste i Norge befinner seg på jobb eller studiested, eller på, står i køen på NAV, akkurat nå i disse tider rundt klokka 12. Mm. Så jeg skal begynne å ringe på. Ja, er det greit for dere? Ja, det er perfekt, Steinar. Ringer du på en klokke om gangen, eller ringer du på type fem om gangen? Det er så vanskelig å orientere seg plutselig hvis man skal ringe på så mange, men jeg kan... Ta en klokke om gangen. Ja, det er nok lurest. Ja, ja. Er du klar, Steinar? Jeg har trukket det. Jeg har trukket på knappen. Det ser ut som typiske navn som vil befinne seg på en arbeidsplass akkurat nå, hvis dere skjønner hva jeg mener. Oh, ja, det heter sånn Jan Eriksen, liksom. Ja, akkurat. Er Jan Eriksen? Jeg prøver en til, jeg. Ja, gjør det. Jeg prøver en til, jeg. Er det ikke noe lyd når du ringer på? Nei, dessverre. Men det er kanskje lyd når de tar den. Jeg får ikke... Oi. Er det bare noe som åpner? Ja, hva gjør man da? Det er bare noe som åpner. Det er bare noe som åpner. Men de slapp deg bare inn. Inn ja. Oi! Slapp meg bare inn. Kanskje ikke de kan høre meg. Hvis jeg... Det er noe gærent med ringen. Da må du finne navn igjen. På døra. Ja, hvis jeg bor i første etasje eventuelt. Jeg kan prøve å bare ringe på. Men rope inn oppgangen. En av dørene her nede. Hallo, her. Jeg prøver her, jeg. Har du på en måte fått et poeng da, eller hvordan? Nei, jeg må ha kontakt med mennesker. Dere må være litt stille nå, for nå har jeg ringt på her. I første etasje. Vi ser. Jeg skal... Veldig... Her er det noen bevegelse opp i gangen her. En rullesol her, som... Kanskje jeg går opp til... Jeg går opp til hører... Ja. Hører noen her oppe? Ingen poeng så langt. Jeg skal skildre der... Vi ser. Hallo? Er det noen her? Jeg prøver her en gang til. Det ringer du på samme dør en gang til. Ja, for nå kjenner jeg navnet som jeg ringer på nede. Gjenkjente. Nå har jeg gått en etasje. Ja. Nei, det var det ingen. Men nå er jeg i hvert fall inne i oppgangen. Det må jo være noe det. Ja, men det er ikke poeng. Det er ikke poeng. Du har ikke fått noen poeng av det. Nei, prøver jeg. Jeg prøver en annen her. Vi ser her, ringklokke. Tenk å... Det lukter litt sånn rart her. Ikke like lukt, men det lukter god mat. Oi, oi, oi. Det er noe for deg, Steinar. Jeg er ofte redd for at det skal være like lukt i oppgangen, så jeg skal komme inn i... Det verste som finnes, som har ligget der alene i 3-4 måneder. Jeg går litt videre oppover, for dette her er... Hvilken etasje er det nå? Jeg tror jeg er tredje. Jeg er tredje etasje som står på døra her. Jeg prøver her. Jeg prøver her, ja. Skal vi se. Jeg prøver det her. Ser ut som kanskje et... Fortsatt ingen poeng. ...mere folk som bor. Ikke hentet avisen sin i dag. Oi, sånn. Oi, det lukter, lover ikke. Hvordan lukter det der? Det lukter greit her også. Det lukter mat fortsatt. Lukter det norsk mat, eller lukter det... Ja, nei, det lukter nok litt utenlandsk. Vi skal nok til Midtøsten, India, Pakistan, kanskje. Ja, at avisen ligger der burde jo være et supergodt tegn for deg, Steiner. Eller veldig dårlig tegn. Ja, da, enten supergodt eller superdårlig. Jeg prøver en annen dør her. Nå har jeg prøvd 3-4 dører. Ja, jeg er usikker på hvor mange. Her, folk er jo livredde selvfølgelig for å åpne døren. Det er klart, ser du det i kikkehullet? Det er jo utrolig, det er jo svenske tilstander her. Hva? Ser du det i kikkehullet? Er det kikkehullet i disse dørene? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg burde se. Ser du ikke om du kikker? Jeg går videre oppover. Må du ikke slitte deg ut, Steinar? Nei. Ok. Jeg vet at det har gått mennesker inn her, så jeg vet at det skal være folk. Nei, ingen poeng for det. Jeg har sluppet inn, da. Hvor mange leiligheter er det per etasje, Steinar? Jeg tror kanskje det er 3, ja. Men det står liksom ikke noen navn på den siste døra. Nei, så det er kanskje en bod? Hvis jeg prøver. Her virker ikke klokka engang. Jeg bruker å banke på. Nei, det gjør jeg ikke. Du har ingen poeng. Dette her er dårlig radio så langt. Jeg har jo sluppet inn da, et poeng. Nei. Du har ikke noen poeng for det innslippet ditt. Få kontakt. Ok, prøver her da. Så her, nå ringte jeg på. Ok, også en fyr. Du er ikke redd vel? Dere må være stille hvis jeg får kontakt. Ja, selvfølgelig. Det lover vi. 100%. Jeg kan ikke garantere det. Du virker reddere nå enn da du stod ut for, Steinar. Du virker mye reddere. Nå har jeg begynt å bli nervøs for å ikke få noen poeng her. Det er dårlig radio. Der, nå åpner det. Hei, god dag. Jeg kommer fra NRK. Steinar Sagen heter jeg. God dagen. Vi har en liten konkurransegående der vi prøver å komme inn i leiligheter og gjøre et bittelite intervju. Er du mulighet for å slippe meg inn? Ja, det er for gjerne. Jeg er inne. Ja, det var veldig hyggelig. Et poeng. Nei, jeg skal ikke gå i hele leiligheten. Du er nå på direkte radio. Vil du si navnet ditt? Per Otto Riis.
Per Otto Riis, veldig hyggelig at jeg fikk komme inn til deg. Du, en av oppgavene mine er å få et, du forteller meg et godt barndomsminne. Kan du gjøre det? Et godt barndomsminne? På sparket? Ja. Ja, det må jeg ha litt tid på. Ja, ok. Noe du opplever, bare en liten episode som du husker som et godt minne fra da du var ung. Hvor gammel er du? 74. Ikke Hei, sant? Så du har masse ungdom å ta av? Ja, masse ungdom. Ikke mer ungdom enn andre. Går du på direkte nå? Jeg går på direkte. Nå venter vi bare på deg. Det må jo bli noe i forbindelse med mormor og morfaren min, tenker jeg. Ja. Hva er det du opplevde sammen med de som du husker spesielt godt? Vi bodde veldig landlig til, rett ved sjøen, med reker og litt av sånn. Det var i forbindelse med den jordbæråkeren deres. Riktig, du plukket jordbær der, ja. Det er de jordbærene telte min morfar. Riktig. Det holder det. Ja, vi i studio er veldig fornøyde med barndomsminnet. Siste spørsmålet, kan jeg få en liten klem før jeg går? Jeg kan ikke få klem. Kan jeg prøve å ta en klem? Ja, det kan du godt. Hva skjer da hvis jeg tar en klem uten lov? Det skjer ingenting. Ok, da tar jeg en liten klem. Tusen takk. Kan du bekrefte... Kan du bekrefte at det var en klem? Ja, det var en klem. Yes, da fikk jeg poeng for det. Pling! Full pott. Nei, det er 4 poeng. Det er ikke full pott. Supert. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk komme inn til deg. Da har jeg fått masse poeng og gå tilbake til studio. Takk skal du ha. Ja. Og så får du ha en fin dag videre. Hva skal du gjøre i dag? Nei, i dag skal jeg lese litt, og så skal jeg gjøre litt papirarbeid, og så skal jeg faktisk trene. Faktisk? Du gjør ikke det så ofte? To ganger i uka. Det er ofte med meg. Medisinsk trening. Medisinsk trening. Vi trenger ikke gå nærmere inn på det. Nei. Men tusen hjertelig takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig. Ok. Ha det godt. Ha det. Da skal jeg rapportere tilbake. Tusen takk. Ja. Jeg synes jo at hvor du har fått det fra, Bjørte, at dette er full pott, det kan ikke jeg fatte, for han slapp jo bare inn i blokka uten at noen hjalp han. Og det er ikke poeng. Jon, slapp inn. Jeg skal oppsummere. Steinar fikk kontakt, 1 poeng. Steinar fikk komme inn, 2 poeng. Han fikk barndomsminne, 3 poeng. Han fikk en klem, 4 poeng. Det er ikke full score, for det betyr at det å komme inn i, altså, kan man bare, ja, ok, greit. Ja, han kom inn i leiligheten. Han kom inn i leiligheten, det er det jeg mener. Ja, han kom inn i leiligheten. Jeg synes det, hvis jeg skal være ærlig, synes det ble litt vel humanistisk tone, hvis jeg kan si det, litt kjedelig sånn sett. Hvorfor ikke heller det verste barndomsminnet, kanskje, eller også da... Dette får vi ta på evalueringen, Tore, for dette her hadde vi planlagt, vi skulle få et godt barndomsminne fra vedkommende. Det var premissene for dette oppdraget. Ja, det ble litt 9-timen i mine ører, i hvert fall. Du står fritt til å gjøre hva du vil, Tore, så skal vi sitte i studio og dømme etter det. Men til å være første gang, Steinar, det er full score. Jeg er kjempeimponert. Det er helt greit. Tusen takk, og jeg gleder meg til å komme tilbake til studio til dere guttene fra Kalkuttene og vite at det er 3 uker til neste gang jeg skal gjøre dette. Snakka, Steinar. Radioresepsjonen er Steinar. Hallo? Ja. Hallo, ja. He's down at Hooters with a big gulp, some police brutality, and Donald Trump is cracking shit. Yeah. Hello, yes. Hello? Hello, that's Steinar. Stonar? Yes, it's him speaking. Great. Hi. How the heck are you? My name is John Spencer. I'm placing a random call to Norway. I'm calling from Cleveland, Ohio, in the northeastern corner of Lake Erie. Okay. You have called me many times before, Mr. I have 2 sons, Timothy, or just Tim, Jimothy, or just Jim, and I have 1 daughter, Kim. Full name, Kimothy. They all live in New York City, the most European of all American cities. So if you've only been to New York City, you haven't really experienced the real America. Yes, I've heard people say that. No, you have universal health care over there in Scandinavia, huh? Yes, we have free or almost free health care. You have to pay itty-bitty price called egenandel. It's like own share when you see the doctor. You a socialist, sir? Well, I don't call myself that, but we live in a so-called social democracy. So, you're a transgender, identity politics, Marxist, gulag liberal? I am not a transgender. No, my daughter is part of the hashtag MeToo movement. She was raped by Harvey Weinstein back in 2013.
Oh, I'm sorry to hear that, Mr. Spencer. It's... Yeah, okay. I actually met Harvey at the trial. Okay, how was that? Well, I was more starstruck than I was angry. He was as a hard-working businessman as he was a hard-working rapist, and I admire that. He never did anything half-ass. He did the whole ass every time. My daughter's ass as well. Okay. I hardly recognized Kimothy's ass after Harvey was done with it. Okay. Okay, what can I do for you, Mr. Spencer, today? Thanks for asking. Linda, Kimothy, Jimothy, Kimothy, and myself are coming to visit Norway in September on a cruise ship to see the fjords and the glaciers before they melt, you know? Okay, but what has that to do with me? Well, we'll be staying in Oslo for 3 weeks, and I was wondering if it wouldn't be too much of a hassle if we could stay at your house. No, absolutely not. We'll bring our own food. We'll bring our own linen. We'll bring our own pot. I'm sorry, sir. I don't have room for you and your family. Do you have a SUV, sir? Well, it kind of is a family big car, but oh, it's... Oh, great. Can you pick us up at Gardermoen? On September 5th, we'll be landing on Terminal 1. There's only one terminal on Gardermoen. Oh, we're super excited to see you guys. You know, my great-grandfather was a Norwegian. Okay, but listen. He was from Levanger. Yeah. You know Levanger? Is it in Trondheim or something? That's right. Yeah. That's right. He was from Trondheim. Mm. Maybe you know him? Probably not. It's not like all Norwegians know each other, you know. It's but he was a Second World War hero. Okay. His name was Henry Rinnan. Yeah, okay, yes, I've heard of him. He was a famous Nazi. Wow, I wouldn't call him a Nazi, sir. He was an alt-right white nationalist, just like me. Mm. Do you have a problem with that? Well, it's not very nice. You have a problem with that, nigger lover? No. You nigger lover, Stoney? Yes, I am. No? That's right, fuckface. I did 3 tours in Iraq and 2 in Afghanistan. I also had the honor of serving 6 years as a waterboarder at Guantanamo Bay. I have served my country, you gun-hating transgender fuck. Go to IKEA and buy a mattress for me, for Linda, for Timothy, for Jimothy, and for Kimothy. We're staying at your place for 3 weeks in September. Sir, I... Shut the fuck up! Yeah. Buy IKEA mattresses for us. We prefer Sultan Skorer with a soft upper mattress. Do it now, or I will shoot you and your family in the face with my semi-automatic AR-15. Yes, sir. See you in September. Okay, sir. Bye-bye, America first, fuckface. Det var To The Dogs med artisten Chico Sve, som jeg lurer på om kanskje er dansk eller norsk, men bor i hvert fall i Bergen akkurat nå, ut fra den lille researchen jeg rakk å gjøre etter å ha kommet inn her fra denne utrolig vellykkede blokkbingoen som vi nå har tilbakelagt. Ja, full pott, herregud. Jeg skal jo ikke stå tilbake for det, selv om det var litt kjedelig å høre på, så gjorde du løste oppgaven helt perfekt. Ja, for sånn sett så kan man jo etter hvert, når man blir litt varmere i trøya, enda varmere enn det jeg ble i min trøye, da jeg måtte løpe ut og inn i oppgangen der nede på, i gata, så kan man jo litt sånn tillate seg å være litt sånn frekkere med intervjuobjektene, for eksempel, og være litt sånn, lage litt mer underholdning på den måten. Kanskje man kan ha for sånn, i dag skal jeg snakke Bergens dialekt som, for å skape ekstra humor for lytterne. Hva med at du gjør det neste mandag, Tore? Ja, det kan jeg gjøre. Der har du det. Det blir neste mandag. Ja, riktig. Men jeg neste gang du gjør det. Hva med du snakke Rogalandsdialekt, har du hørt det? Når, ja, du det. Ja. Eller Oslo-direkt, som er også veldig morsomt. Ja. Skulle du si noe om samme tema? Ja, si det først du da. Det var at jeg synes at neste sesong, så hvis man skal trenge flere utfordringer, så kan jo sosialboligblokk være for eksempel litt morsomt å prøve. Det er noe på Tors- og Sandhaker-området der, som jeg vet er et ganske hektisk sted for politiet. Det koker greit. Det koker greit, så det kan jo være en ny utfordring. Eller kanskje for noen altså unge P3-programmer som akkurat har startet opp, ikke sånne gamlinger som oss, men at de kan være litt mer på og ta sosialboligblokket. Det jeg skulle si var bare det at jeg kom på det nå når du sa at
vi spilte en låt eller et band som heter To The Dog. Så kom jeg Dogs. På To The Dog, ja. Så lærte jeg i går kveld noe som jeg ikke hadde visst om fra før. I fylla lærte du dette? Lærte jeg det, ja. Fordi jeg har jo hatt litt lyst av hund eller katt. Og, har du? Men så har ikke Kato så lyst til å ha det i hus. Eller Kristin, som du kaller den. Der er jeg mer på bølgelengden med Kristin. Ja, jeg skjønner det. Men da lærte jeg noe at det er en app som heter Dog Buddy. Og der kan du gå Dog Buddy. Og der kan du gå inn, og så kan du få lov å låne en hund i 10, 15, 12 dager. Jeg tror det er 10 minutter for det holdt for meg. 10, 15 eller 12 dager? Nei, det kan være to dager. For greien er at hvis du skal dra av gårde og ikke vil ha Biggie med deg, Tore, så kan du si at så legger du hunden ut på Dog Buddy, og så kan jeg svare deg, Tore, at vet du hva, jeg kan passe på Biggie i 3-4 dager. Hvordan vet jeg at ikke noen voldtar Biggie? Det vil vi aldri vite, for Biggie kan ikke snakke. Biggie kan bare være trist, så er trist allerede. Det er det som er bra med å ha barn hos barnevakt, da vil man på et tidspunkt få vite om de har blitt misbrukt, mens hun får det. Hvis ikke det er 3 års alder da. Ja da, det er riktig. Det er riktig, da setter man det ikke så ofte bort, men jeg mener bare at med hunder så får man ikke vite om de har blitt misbrukt. Nei. Så du skal låne deg hunden da? Ja, jeg synes det. Jeg skal i hvert fall tenke litt på det. Gjør det, Bjørte. Kan du snakke om sendingen i morgen, vet du? Ja, det er sant det. Kan du bare fake det, selvfølgelig? Jeg lånte hunden i går gjennom tjenesten. Det var kjempegøy. Det var en labrador. Det var veldig søt, og jeg lekte med den og rullet rundt i parken med den. Ja, men du kommer til å se på neseborene mine at jeg lyver. Jeg gjør det, ja. Vibrerende nese. Porene eller borene? Borene. Derfor møtte noen i går som passet på en svær, diger hund som var så snill og koselig. Hvor stor hund tør du passe? Grand Danois. Ja, men det er viktig at jeg må teste ut når hun tar ut, så må jeg være sterk nok. Eller liksom løpe av gårde, da må jeg være sterk nok til å holde den tilbake. Er det sånn du nå tror, Bjørte, siden du på en måte ville fortelle så veldig gjerne om denne hundedelingstjenesten-appen din, at det er det vi skal snakke om nå? Eller tror du at vi skal begynne med den nye spaten? Nei, jeg prøver bare å fylle sendetid. Ja, det er kjempebra. Jeg kom på det i min spesielle. Hva tror du? Ja, du trodde, for det var jo sånn at vi er alle enige om det, du trodde ikke at vi skulle bare snakke om det, men vi trodde vi skal også begynne med den nye. Ja. Så skal vi begynne da? Skal vi spille jingle da, Tore? Jeg har ikke laget noen jingle enda, for det har vært så jævlig hektisk den siste uka, og jeg fortalte hvor høyt nivået er nå, etter at folk forventer at det skal være gode jingler, og det kan ikke jeg innfri på så kort tid. La oss begynne. Kan ikke du begynne, Tore, med det første påstanden? Både Laos og Kambodsja, Steiner. Dette er fra Simon Nietzsche. Han er ikke en filosof fra 1800-tallet. Så vidt vi vet! Dette er altså kjør debattspalten vår, bare så det alle er klare over hva vi driver med. La det klare noen tvil. Kjør debatt utropstegn. Simon Nietzsche, han skriver er Gud død? Neida. Men det har vært morsomt. Jeg tok den. Ja. Han skriver Paradise hotelldeltagere er mindre attraktive på arbeidsmarkedet, er Simon Nietzsche sin påstand. Og jeg må si... Si det en til, og så kjør debatt på slutten. Paradise hotelldeltagere er mindre attraktive på arbeidsmarkedet. Kjør debatt. Jeg tror ikke det, men det handler kun om hva slags jobber det er snakk om. Jeg tror, jeg er også enig med deg det første du sier der, fordi jeg tror at folk generelt i Norge er såpass kjendiskåte, også folk som er i en situasjon der de skal ansette folk, at de sier at det er litt stas fordi at de har vært med på Ex on the Beach eller Paradise, at de får jobbe. De er jo kjendiser, så det kan være sånn hvis man ansetter en gammel Paradise hotelldeltaker i fotobutikken sin, for eksempel, så kan folk komme inn og så sier å herregud, der er Jørge. For jeg hørte det heter sånn Jørge og sånt. Staceman, kan man si. Ja, det er Staceman, men han har jo jobb, for han er musiker. Ja, men han skal jo begynne å jobbe i NRK. Staceman er et dårlig eksempel. Jo, og så er det sånn, la oss si, du vet at det har vært sånn kavalkade hvor de har klippt sammen når de sier ordtak feil, og så kommer man inn i fotoputningsrum, kan ikke du si, man skal ikke skue katten på hårene, for eksempel. Gjør det, vær snill. Og så, jeg tar med en ramme i sammenslengen. Jeg klipser ramme i sammenslengen. Bare fordi man møtte da en gammel Paradise Hotel deltaker i fotobutikken. Fantastisk. Ja. Så tror jeg for eksempel da som pilot så velger jeg vekk Paradise Hotel deltaker. Du vil ikke at Paradise Hotel Jannicke skal fly altså jumbojetten til New York for eksempel? Nei, ja, men det er ikke sant. Nei, men kanskje kort sånn til Haugesund eller Amsterdam? Videre er greit. Men jeg trodde jo det at i hvert fall på 60, 50, 60-tallet så var jo pilotene sexbomber og fuckmasters
eller hva det heter for noe. Eller, ja, det liksom, Fuck Masters, tror jeg det heter. Fuck Masters. Masters of Fuck, tror jeg det heter. Og så ble det etter hvert på 8-tall, så heter Fuck Masters, så bare slo det sammen. Og da mener jeg liksom at de la ned flyvertinner over en lav sko, eller i en dyp seng. Og da mener jeg, hvis en sånn Paradise Hotel-deltaker kan kunne fint være en pilot, da, tenker jeg da. Ja. Og de er jo ofte Fuck Masters i tillegg, ja. Det det jeg mener. Det er Fuck Masters fra før, så, men ja, nei, ja, nei, ja, jo. Så det du sier er at det er en Paradise Hotel-deltaker som fører et fly tilsvarer en pilot på 50-60-tallet. Mm. Ja, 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 ja. Og det samme tryggheten som det medfører også. Ja. Jeg tenkte bildet, lav seng var så vanskelig å forstå. Jeg tenkte på sånn der... Han mente dyp. Ja, ok, sorry. Jeg trodde det så for meg sånn japansk restaurant hvor man sitter nede i gulvet. Ja. Mr. Hong hadde på en måte det. Mr. Hong hadde på en måte det. Nei, de hadde på en måte en sushi-restaurant vi var på i Bergen, som hadde utrolig... Kullegrop. Kullegrop anbefaler ikke i Norge. Da kjører vi neste påstand her. Det er fra, skal vi se, det er fra Ole Morten Gilbu. Hei, Ole Morten. Han jobber på noe som heter Kjøkkenmontor. Eller kjøkkenmontør, sikkert. Montør, ja, men det, ikke, det var vist ikke lov med Ø da han opprettet den adressen der. Ja. Det var noe runken, nå fryser du på hendene. Ja. Kjøkkenmontor.no. Jeg anbefaler det til alle som skal installere kjøkken. Det kan være at de bygger hus rundt folk som er veldig korpulente, og så når de har bygd ferdig huset, så må de montere kjøkken. Gå mer på champagnefylla, Bjørte. Gå mer på champagnefylla. Du tror ikke jeg har dagen derpå. Skal jeg si hva jeg tenker på når jeg hører sånn at du bygger et hus rundt en utrolig tjukk person? Jeg tenker på når du for eksempel kjøper en ny basketball, så ligger det inne i en pappeske, men så stikker ballen litt ut på hver side. Sånn kjenner jeg også fra alle gangene jeg har kjøpt basketball. Men, ok. Ole Morten Gilbu fra Kjøkkenmontor. Kjøkkenmontor. Ok, han sier, han kommer og følger påstand, syklister har like stor rett til veibanen som bilister. Ja, kjørdebatt. Det er jævlig morsomt at han stiller det spørsmålet. Ja, eller kom med den påstanden da. Ja, det er riktig, for det er ikke noe spørsmål der. Nei. Det er jo faktisk et spørsmål der. Ja. Og han, det er jo, jeg er jo litt sånn der i turnus der, for jeg elsker å kjøre bil, jeg elsker å sykle, og jeg klarer ikke å se en bilists aggresjon eller følelse av urettferdighet når jeg selv sitter på sykkeldama, mens jeg klarer ikke det motsatte når jeg sitter i bilen. Nei, for man blir ofte, når man sitter i et motorisert kjøretøy, irritert på de som sykler. Mm, for du kjører sakte og tar... Og det er ikke plass til både bil og sykkel i et felt, og så videre. Jeg mener at den regelen om man ikke skal sykle på fortauet, den gjelder på en måte ikke når fortauet er helt tomt. Det er like bra asfalt på fortauet, sykle på fortauet. Det er mye bedre å krasje med en person enn å bli most av en bil. Men du vet at... Mener ikke det hvis at det er et rødt sykkelfelt imellom fortauet og veien? Da mener du ikke at sykkelisten... Så lenge de ikke er i veien for meg, skal du sykle det? Ja, for det som provoserer meg, for eksempel i Kirkeveien, da, og du skal kjøre... Det er en vei her i Oslo. Ja, det er en vei i Oslo, ja. Og du skal kjøre på høyre side, du skal fra NRK og videre i retning Torsår. Vi ser det for oss, men jeg vet ikke om lytterne ser det. Nei, men folk i Harstad er i Asen. Du skal kjøre på høyre side. Du skal kjøre på høyre side. Jeg trodde du kjørte på venstre side og gikk på høyre side, er det ikke det? Jo, men det er en annen debatt. La den ligge. Og da mener jeg, da er det liksom bilfelt innerst, og så er det rødt sykkelfelt, og så er det gangsti. Og hvis da, jeg da har opplevd folk som skal i retning og kjøre på høyre side egentlig, de får ikke lov å kjøre på sykkelfeltet på andre siden, men de presterer å kjøre i gangfeltet på andre siden. Skjønner du hva jeg mener? De kjører fra NRK og skal kjøre på høyre side på rødt felt, men de kjører på venstre side i gangfeltet. Ja, det er jo ikke lov. Det er jo ikke lov, og det er superprovoserende. Ja, men det er mer provoserende å sykle i veien hvis du har sykkelfelt i tillegg, for da er det lov å drepe. Absolutt. Men jeg mener det er lov å drepe hvis man hvis det er et ledig fortau og man insisterer på å sykle en meter inn på veien når det er rushtrafikk. Nei, du evner ikke å se noe fra andre siden her. Jeg gjør det, altså. Du er bilist. Jeg er bilist, men jeg sykler også alltid når jeg er ute på sykkelen min, sykler jeg på fortauet nå. Jeg
jeg kan. Og det synes jeg man skal hjelpe bilistene, for det er, altså, fortet er mye tryggere for det første. Det er, klart, det er mye tryggere enn å sykle ned sammen med bilene. Steinar Sagen sykler alltid når han er ute på sykkelen sin. På fortet. Ja. Men det er fordi du er en hobbysyklist. Du bruker ikke sykkelen som et ordentlig fremkomstmiddel. Jeg gjør det kun for trim og underholdning. Ja, og du ser jo helt fantastisk ut. På sykkel, ja. Nei, nå etter all syklingen. Ja, til sammen har jeg syklet mye. Hver gang noen gir deg et kompliment for kroppen din, så tror du ikke på det. Ikke av deg. Nei, nettopp. Ikke av deg. Ok, vi skal gå videre. Dette her synes jeg fungerer ganske bra. Veldig, veldig. Kjør debattspalten fortsetter. Send inn påstander til rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal høre The Presidents of the United States of America. Kostelig navn. Kostelig navn. Dette her, ja, dette er Peaches. The Presidents of the United States of America, det var Peaches. Er det, det er altså... Fersken, ja. Ja. I går, apropos President of the United States, i går, etter at jeg hadde drukket litt champagne, så begynte på den bok, krimboken til Bill Clinton, som heter The President is Missing. Hvorfor i all verden gjorde du det? Ja, du har fått elendige kritikker. Det står jo i reklamen, så står det en thriller som bare en president kan skrive. Ja. Eller, det er ikke han skriver, det er ikke han alene. Nei, jeg skrev sammen med en annen fyr. Ja. Men det var, jeg hørte litt på lydbok da, cirka en halvtime til et kvarter. Det var... utrolig kjedelig. Var det Bill selv som leste? Nei, det var ikke Bill selv som leste. Det hadde vært noe. Hvorfor leser ikke Bill selv? Ja, absolutt, absolutt. Unnskyld meg, kan jeg spørre deg, hadde du et lengre døgn? Var det vårjevn, høstjevn døgn? Det var veldig langt døgn i går. Du fikk gjort utrolig mye. Du har vært ute og spist, fortalte deg mellom låtene, spiste veldig god østers. Nei, det var et annet sted. Det var et annet dag. Ja. Spist østers og drukket deg full på champagne samme dag. Det hadde vært for mye for en mandag. Ja, det hadde vært for mye for mandag, rett og slett. Ok, vi fortsetter spalten Kjør debatt. Og jeg har lyst til å lese opp en e-post vi har fått fra vår gode gamle venn Jon Fredrik, som skriver her, følgende påstand. Alla! Det er bedre å sove uten truse enn med kjørdebatt. Og, er det et dilemma? Shit. Det er ikke lov. Det må du være. Det er bedre å sove uten truse. det er deilig å sove uten truse, gjør vi det om til. Ja, men herregud, det er det en debatt i det hele tatt. Det er superlært å kjenne det myke laken. Ja, det er bedre å sove uten truse, må påstanden være. For jeg har nemlig argumentet mot å sove med truse, selv om det selvfølgelig er det aller mest behagelige, er å være helt naturell og ligge og, altså gjerne uten noen andre i senga, til, altså i en stor dobbeltseng helt alene, naken, fantastisk, bildene dukker opp i hodene deres, for de som vet hvordan det ser ut, kjære lyttere, ruller meg rundt, koser meg, kanskje tar dyna mellom lårene og gjør det deilig for meg selv, men det som er problemet med å være helt naken er at man er så forsvarsløs. Hvis det skulle oppstå en situasjon der man for eksempel får burglars på besøk, altså de bryter seg inn, så er man, altså den trusa er et skjold mot verden, så jeg mener at jeg kan mye lettere forsvare meg og angripe innbruddstyver med truse enn uten. Nei, men hvis du har dyna tredd rundt eller mellom lårene dine og lar dyna komme opp på magen og bak som en sumobryter. Nei, men det er som en dynetoga. Ja, som en dynetoga, ja. Så vil du jo være mye mer beskyttet. Og jeg som har begynt å ligge med to puter i en alder av 50. Da har jeg en pute i hver hånd til å kjøre i hvert fall åpning med putekrig når jeg blir morsomt. Nå skjønner at du kødder, for du vil aldri innledes en putekrig med en innbruddstyv, du Bjørte. Jeg har mye bedre replikk. Jeg har mye bedre replikk enn Bjørte. Ikke har replikk. Og det er, for jeg har nemlig reflektert over dette. Og det jeg har tenkt er at nei, snarere tvert imot, altså man kan kanskje føle seg litt mer hjelpesløs, men jeg tror man ser gærnere ut enn det å ha på seg boksershorts. Hvis man for eksempel er inne i den fasen hvor man har veldig stor stå, som man jo ofte får natterstid. Ja, da må innbrudd skje sånn i 5-6 tiden på morgenen. La oss si at du hadde flaks denne gangen, og det gjorde det. Og du kommer ut. Fordi innbruddstyven tror sikkert at akkurat i den der morgenereksjonsperioden, da det er lurest å gjøre innbrudd, fordi folk kan bare stå og vil aldri gå til angrep. De tar helt feil. For man er jo genert kanskje når man har morgenereksjon og står opp midt på natta. Ja, men det skal man ikke være. Man skal være stolt av sin morgenereksjon. Ta tak i baltre, for alle har vel baltre ved siden av senga. Altså det andre baltre? Riktig, Steinar. Så går du ut. La oss si de har gått løs på vinduet eller noe sånt, og driver og prøver å demo
demontere det. Mm. Så går du ut, stiller deg opp og viser frem begge balltrærne dine og står der og stirrer. Han har to balltrær, stikk! Jeg tror de løper. Ronny, stikk, Ronny! Ja, for det er norske, gode, gamle, rotnorske skurker dette her. Men, det er, men det, den ultimate overskriften vil jo være at det var innbrudd på Torsov, og så stakk jeg ned og drepte en innbruddstyv med knallhav penis. Ja, for det, du har såpass, du har sånn apepenis som er sånn tynn og skarp og lang. Bjørte, nå merker jeg at du tuller igjen. Du er på kødderen i dag. Ja, jeg, det. Men det som eneste som jeg ser på som... Penisdrept av radiokjendis. Men det eneste som jeg tenker på for meg som gammel mann, som nå av og til må opp på nettene og tisse, så er det bare uhyre viktig å rengjøre tuppen og ollån og sørge for at det sitt er... Sitt flere bilder på penisene. Ja, men staker han da før du går og legger deg igjen splitter naken i senga. Du vasker ikke skaftet, du vasker vel bare akkurat foran, altså ollånene som du var inne på. Ja, det, du vasker ikke skaftet. Hele rompåsene alt. Det er helt riktig. Det er ikke rart, altså du tror jo at det er fordi du er gammel du må på tisse, det er jo fordi du har ligget med to puter at du er nødt til å gå på tisse. Fordi at trekant. Det renner ned. Ja, trekant. Puter. Ok, så vi er vel enige om at det er best å... Vi har kanskje konkludert, for det må være lov i kjørdebattspalten, at den som kommer påstanden som kanskje er enig om at det er litt ekkelt og skummelt å sove med truse, uten truse, unnskyld. Nå er jeg enig med dere. Ja. Uten truse, alltid. Uten truse, alltid. Ja. Uten truse, alltid. Jeg skal ta en påstand. Den kom dessverre over fra Jon Fredrik, men det er interessant at det er... Kan du fake det å si et annet? Fred Jonrik, for eksempel. Fred Jonrik, gammel det fra. Det italienske kjøkkenet er det beste. Kjørdebatt. Jeg er jo utgangspunkt uenig. Ja, for du er en thaier, du. Jeg er en liten thaier. Ja. Jeg er ikke mange, de som ikke har sett meg, jeg er en liten thai-mann på ca. 1,62. Men jeg ble adoptert da jeg var veldig liten, og nå jobber jeg her i Norsk Rikskringkasting. Nei, men jeg, det som er problemet med det italienske kjøkken, det er selvfølgelig utrolig godt, og veldig mange retter. De har, ikke sant? De har jo skinker og... Bolognese. Altså, all mulig pasta, lasagne. Det er jo helt fantastisk, og det er jo et stort utvalg av forskjellige retter. Men når det gjelder freshnessen, så er jeg nok en thai-mann. Ja, freshness, men det er jo bare et kriterium. Ja. Det finnes freshe italienske retter også. Ja, det er klart det thaiske kjøkken, eller siamesiske kjøkken, som jeg kaller det, er freshere. Men da er det bare freshness. De har ikke, altså, ja, det er masse andre ting du blir ikke sånn der... Blir du ikke litt sur i magen av bare å spise thai-mat? Du kan bli litt sur i magen av å spise thai-mat, for det er så mye lime og så mye syre der, vet du. Ja. Mens på den andre siden så er det italienske kjøkken at man blir veldig tung i kroppen hvis man spiser lasagne, og så spiser man lasagne rester utover hele kvelden, så blir man veldig tung i kroppen. Ja, jeg skjønner. Men jeg skulle til å si det meksikanske kjøttet også, meksikanske kjøkken også, og kjøttet, men det er jo ikke, det er ikke så mye å spille på som italienske kjøkken. Men det er et godt kjøkken. Og er du glad for alle? Kan jeg komme med et forslag til app som minner litt om hundepass-appen som du har oppdaget nå nylig, Bjørte? Mm. Og det er Hjelp meg, jeg er mett. Det er en app som heter, hvor det kommer med en gang du er mett, så trykker du på en knapp på appen, og noen kommer så fort som mulig og henter resten av lasagnen din. Jeg tror en linje idé har vært lansert fra deg tidligere i dette programmet, men det er jo ikke dumt, for da blir man jo fratatt muligheten å få i seg de 800 kaloriene i løpet av kvelden etter middag. Ja, så er det noe med det der, hvis man spiser vinepølser og ser på tippekampen for eksempel, så spiser man jo 4-5 vinepølser, men hvis du kjøper en vinepølse på Narvesen, så spiser du maks 1 og blir jævlig mett etterpå. Men det er to ting som hjelper mot det, synes jeg. Det ene er sånn mikrolaks som du kan kjøre opp i enden, eller en gammel... Og det har ikke noe med fiskenlaks å gjøre? Nei, ikke så vidt jeg vet. Mikrolakseringsolje. Ja, for det finnes ikke noe som mikroørret, eller flyndre, eller rødspette. Du kaster deg på, Tore, og det er bra. Du bidrar, Tore, så ofte, og det der er lov å prøve seg. Ja, det er jeg helt enig. Ellers er det å ta seg en gammel dansk, for det hjelper faktisk. Du blir ikke noe mindre tjukk eller mett, men du føles litt mindre mett. Nettopp, for hvis løsningen var å spise så mye italiensk man bare orker, også hele kvelden, og så bare avslutte med mikrolaks på slutten og tømme seg helt, hvis det hadde vært løsningen å ikke få i seg kalorier, så hadde jo alle gjort det, i hvert fall jeg. Ja. Så dessverre så er det noe. Du tar jo opp de kaloriene før du kvitter deg med avfallsstoffene. Men jeg må si at hjelp meg, jeg er mett. Jeg tror nok det rykker i rockefoten oppe på Startup Lab akkurat nå, for det kan være noe. Selv om det høres det er funnet på i tullets tulle-embeds medfør, men det er noe. Men jeg synes ideen høres bra ut, for jeg tenker dere møtes til kreativt møte på Startup Lab. På Startup Lab, oppe på Blinderne. Ja, men
heter appen igjen. Appen heter Hjelp meg, jeg er mett. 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 Men nå må jeg lansere den engelske også samtidig. Help me, I'm full. Full. Men det som jeg tror kommer til å stoppe opp med den appen er at hvilke forslag har du? Hva slags hjelp kan du gi? Hjelpen er at de kommer og henter maten. Ja, de kommer og henter maten. Ja, så i det du er ferdig med å spise, så trykker du på den. Det er jo akkurat som å låne en bikkje. Det er jo samme appen. Det er som å låne en bikkje. Du bruker geotagging også. Det er det samme, Bjørte. Men du må være ærlig mot deg selv. I det du er mett, så må du trykke med en gang. Og da må du ta bilde av maten også. Den tar automatisk bilde av maten. Så da ser den som skal komme og hente maten hvor mye mat det skal være. Nettopp. Ja, men det er ikke så dumt det, altså. Det er kanskje et bedre navn. iMett eller noe sånt. iFolk. Ja, Åja, jeg synes det var det vi sa, jeg. Jeg prøver å sjekke om dere følte meg. Men hva var det? Hva var påstanden? Har vi debattert påstanden ferdig? At vi spiser... Ja, jeg tror det er italiensk kjøkken. Jeg føler... Du var på thai, og Tore og jeg er på italiensk. Jeg går på det amerikanske kjøkken. Smeltedigelen av alle verdens matretter. For du har jo Sør-Amerika også, vet du. Du har Sør-Amerika også. Og da får du taco også, da. Ja, da får du taco. Ok, vi tar en liten musikalsk pause. Mange gode debatter har vi hatt allerede, og flere skal det bli. Vi skal høre... Oslo Oscillator. Oscillator, hva er det for en? Oscillator. Oslo Oscillator. Dette er New Lands. Jeg skal google hva Oscillator betyr. Jeg kunne det en gang. Oslo Oscillator. Altså, jeg tror det er Oscillator. Tror du det? Ja. Oscillator er da en... Og du vet det, ja. Du vil ikke si tro da, hvis du vet det. Jeg sa feil ord. Men en oscillator, da, er det det heter på norsk? Ja. Er da noe som lager svingninger. Ja, nettopp, ja. Kort fortalt. Jeg gadde ikke lese hele den Wikipedia-artiklen om oscillatorer. Det er ikke noe man trenger noe særlig, for svingninger bruker jeg nesten aldri. Nei, det var veldig koselig låt dette her, da. Utrolig svært orkester. 6 mann for å lage dette her. Herregud. Shit, det blir ikke mye penger på bandet. Nei, det må gründerne av bandet tenke litt på. Ja. Er det noe daukjøtt i det bandet som kan gjøre at dere kan tjene mer penger? Som i hvert fall jeg tenkte. For eksempel tamburin, det er ikke en fulltidsjobb. Nei, enig. Jeg har jo vært i diskusjon både med deg, Bjørte, og med deg, Tore, på hver kant, og spurte, trenger vi egentlig Tore? Trenger vi egentlig Bjørte? Mm. For vi kan tjene mer penger hvis vi bare er to. Ja, ja. Begge sa, vi trenger alle tre. Så jeg, ja, ja, ja. Det er problemet her, rett og slett. Vi er for mange, men vi trenger alle. Det er et problem. Jeg ser at det er veldig få kvinner som bidrar til kjørdebattspalten i dag. Jeg skjønner ikke helt hvorfor, fordi det burde være like enkelt for dere damer. Nå bruker jeg deres kjønn til å henvende meg direkte til dere kvinner som da har innovertis, selv om jeg vet at det er kontroversielt og politisk ukorrekt. Ja, jeg vet det. Men det kvinner bidrar med, hvis jeg kan si noe generelt om det akkurat i denne sendingen, da, er at de bidrar ikke med påstander, men de bidrar med sånn, hei Bjørte, du kan få låne vår hund, den veier 5 kilo, det er Sissel som sendte ned, og bildet av en puddel som er opp ned, og det viser at både kvinner ikke takler teknologien, og at de ikke hører på hva vi sier. De hører på hva du sier, men de bidrar ikke med det vi ønsker. Nei. Du har et fokus, rett og slett, og det er kvinner veldig dårlige på. De er dårlige på fokus, men vil du love den bikkja, Bjørte? Ja, det er vanskelig å se, for den er opp ned. Sissel, kan du sende et bilde som er riktig vei? Ja. Kanskje det er en opp ned bikkje, at det er en spesiell rase? At det er en takhund også, som klister seg til taket. At det er tak, det er ikke gulv. Det er rart at stolene også står opp ned. Er det opp ned familie, kanskje? Nå skjønner jeg at du tuller, og jeg synes det er morsomt. Ja, men det var faktisk litt gøy. Det. Ja, det var det. Ja. Ok, noe mer dere vil si? Altså, kan ikke damer sende inn da, til siste runde av kjørdebattspaten? Ja, kom igjen. Så skal vi velge ut en dame, eller to. Er det greit? Ja, før, da jeg var yngre, så lurte jeg på hvordan det var å være inne i en kvinnekropp, fordi jeg tenker på hvordan det var å ha vagina og pupper. Jeg ble tatt på de med en gang, kjent på de, og sett hvordan de var. Nå lurer jeg mer på hvordan det er å være inne i huet til en kvinne. Ja. Jeg har vokst fra underlivet, for å si det på den måten. Har du vokst fra underlivet? Jeg, for å være helt ærlig, nå er jeg mer nysgjerrig på de rare huene deres enn de rare underlivene deres. For det er ikke noe tvil om at det er forskjell på kjønnene. Og dessverre til alle forskere som mener at vi er bare et kjønn eller 50 kjønn eller hva det er for noe, så det er forskjell på oss, altså. Ja, det er det, altså. Ja. De er rare kvinnene, og mennene er sikkert rare i kvinners øyne, og jeg tipper at også mange kvinner som er rundt 37 begynner å endre oppfatning, at de lurer på hvordan menn er inne i hodet, framfor å ta på penis hvis de får bytte kjønn en dag. Men bare den som jeg får jevnlig telefonsamtale, eller telefonoppringninger fra kona mi, ikke jevnlig, men det skjer kanskje, la oss si det skjer 2 ganger i året. Ja. Ikke si jevnlig da.
så er det feil. To ganger i året får jeg en oppringning fra kona. Jeg vet ikke definisjonen på jevnlig, men to ganger i året i fireårsperiode, da, for eksempel, ja, det er jo på en måte jevnlig. Ja, men i hvert fall, hun har lånt min bil, altså storbilen, som tilhører mannen i familien. Hun har en liten bil, men noen ganger så synes hun det er morsomt å kjøre det ordentlig kjøretøy og liksom vise litt, her kommer jeg. Så da låner hun min bil, og så den har automatgir, mer og mer vanlig, og synes fungerer helt strålende, bortsett fra at hun ringer og sier, ja, får jeg ikke starte bilen. Nå har bilen stoppet. Og det tenker jeg, dette her synes jeg er veldig rart, for den har alltid startet når jeg skal kjøre den. Og så sier jeg, trykker du inn bremsen når du trykker på startknappen? Der startet den. Så sier jeg, kanskje du skal prøve, ikke, en veldig lett og koselig tone, kanskje du skal prøve å tenke på det før du ringer meg neste gang. Passiv-aggressiv tone. Ja, det er vanskelig å ikke bli passiv-aggressiv når man skal gi en sånn beskjed. Kanskje du ikke skal ringe meg og heller prøve det neste gang. Noen ganger så synes jeg ikke at vanlig aggressiv egner seg, bare kun passiv-aggressiv. Kanskje du skal gjøre det neste gang! Trykk i bremsen da! Jeg har glemt å fortelle, jeg har ikke kjøpt ny bil. Skjedde noe mer i går? Nei, det var ikke i går, det skjedde i sommer. Jeg var Ari Ben og kjøpte masse kunstsal. Jeg kjøpte en Porsche Panamera i går. Jeg kom på, jeg må fortelle at mine foreldre har kjøpt ny bil. De hadde en Audi tidligere. Ja, en svær Audi. Slapp litt, så svær var det ikke. Ja, dritsvær. I hvert fall sånn fysisk. Hva mener du svær? Det var det A6 2,6 liter. Nei, det var en liten sedan. Ja, men det var veldig svær. Men det ble gammel, så jeg kjøpte sikkert ny. Kanskje du som er liten, Bjørte? Det kan godt være. Men for å si det sånn, den er så gammel at når de nå får seg en ny bil, så sier far min til meg at, vet du hva? Du kan bare stille varmeapparatet på 23 grader, så er det 23 grader i bilen. Han har oppdaget termostaten nå i alder av 103 år. Da har du prøvd å forklare han sånn. Det er altså så fantastisk. Altså, du trenger ikke å rulle ned vinduene, men det er en egen knapp med et lite vindussymbol som du kan trykke på, så går vinduene ned. Men fyrer han hjemme med panelovnen hvor det bare står sånn 600 watt, 400 watt, 800 watt, 10 000 watt? Eller har han ikke termostat der heller? Ja, han har nok termostat der også. Men det er det å få det i bilen. Hvis han ikke har termostat, bruker du å si det, Bjørte. Du kan være helt ærlig på det, hvis han ikke har termostat hjemme. I huset på Randaberg har han termostat? På ovnen, ja. Er du sikker? Ja, helt sikker. For jeg har en ovn på hytta, en gammel ovn, hvor det står bare 400 watt, 600 watt, 600 watt, 10 000 watt. Nei, det mener jeg absolutt at han har termostat. Fint, vi skal gå videre. Vi skal høre H.C. Gonzalez, og dette her er en nydelig coverlåt. Shit, jeg burde gjøre mer research før sending. Dette her er The Knife, tror jeg det er, faktisk, en cover av. Du kan jo masse, du er jo kjempegod. H.C. Gonzalez, Heartbeats. Det var H.C. Gonzalez med Heartbeats her i RR på NRK P13. Tore, Steinar og Bjørte sitter i studio, og nå skal vi kjøre i gang en debatt igjen. Og Tore, har du funnet en påstand fra en kvinne? For det er mange kvinner som har kastet seg på nå og har lyttet til hva vi har sagt. Og jeg kan også fortelle at Sissel, som sendte bildet av hunden sin opp ned, har nå sendt et nytt bilde. Håper den er riktig nå, og nå er den på skrå. Men jeg tror det var humor. Jeg håper det var humor. Ja, det var i så fall så var det kjempebra humor, og gratulerer med det. Hvis ikke, så understreker det alt vi har snakket om tidligere. Topp humor, kjempebra humor. Ja, selvfølgelig har jeg klart å finne en e-post fra en kvinne her. Dette er fra en som heter Vivi. Hei, Vivi! Og hun spør, er det greit å pisse i dusjen? Spør Vivi. Det er ikke kvinne. Det er fra en som heter Willi. Vivi, da. Det spiller ingen rolle. Jeg synes ikke det er så galt å pisse i dusjen. Så lenge du sikter deg inn på sluket og treffer der, og ikke via porselenene. Nei, ikke pisse på, ikke stå inn til veggen i dusjen, liksom, og så pisse nedover den. Nei, dette er jo også et tema som kommer opp i vår kommende bok. Skal vi snakke om det? Vi skal gi et sånt postkassebok. Postkassebok. Så vi har diskutert det tidligere om det er greit å pisse i dusjen, og jeg husker ikke helt hva jeg sa da, men hva som står i boka. Hva sier du nå? Nå sier jeg at objektivt sett, eller sånn sett utenfra, hvis vi zoomet ned på jorda utenfra, og en mann eller kvinne tisser i dusjen, så er det ikke noen grunn til å reagere på det. Det blir ikke verdensrom for deg, var det? Nei, det er ikke noen avfallsstoffer som blir igjen i dusjkabinettet, eller i sluket, eller i badekarret.
der du dusjer, som gjør at det er spesielt uhygienisk. Det forsvinner med såpevannet. Men det, er noe som har forklart meg at sånn, hvis du aldri vasker dusjen din, så ser du at det blir litt sånn kalkaktig stoff på veggen og sånn. Og det, sånn har jeg hørt at du kan få en litt sånn farget stoff av tiss, ja, på veggen også, hvis det bare spruter liksom rundt omkring. Nå, ikke, nå er jo ikke du mannen i din husstand, Bjørte, så du tømmer sannsynligvis aldri sluket. Det er det vel din kone som gjør. Men jeg er mannen i vårt forhold, og jeg tømmer da sluket, og jeg er ikke litt urettferdig all den tid jeg ikke nesten eier noe hår, og alle døtrene mine har masse, masse hår, og kona har masse, masse hår, så... Så da blir det en sånn fettgreie der. Men jeg vet om det kommer av urin, altså fettstoffer i urinen, vet jeg ikke, eller om det kommer fra shampoo, balsam. Jeg tenker shampoo, balsam, men jeg håper jo ikke det tiss. Men du, tisser du dusjen, Stein, at du tenker at du er ditt tiss, men deres hår? Nei, det kan, men jeg tenker jo, altså jeg overvåker jo selvfølgelig ikke alle som dusjer, så jeg vet jo ikke alltid hva de gjør, så kan det være noen andre husstander tisser dusjen. Nei, for jeg tenker at det er greit at menn dusjer i tissen, for vi kan dusje. Så, dusje i tissen, sa du. Eller dusje med tissen, da. Ja. Fordi at vi har mye mer... Det er det morsomt så feilsagt, det har jeg hørt. Det var midt i blinken. Men jeg mener bare at vi har mye mer retningsstyrt stråle, og derfor mener jeg at kvinner burde droppe det. Hvorfor det? For det renner jo ned lårene deres, ja vel, men de skyller det jo vekk med vann etterpå. Det bør jo ta det verste, hvertfall hvis du kjører med noe asan etterpå, kanskje en klut, så blir jo det borte. Det er ikke et problem. Nei, men jeg må få lov å stille noen kontrollspørsmål her, siden dere nå er så positive til det å tisse i dusjen, for selv så har jeg gått vekk fra det. Jeg var en varm tilhenger av det i en lang periode. Prøver å unngå det. Men jeg klarer ikke å argumentere så godt for det. Det bare føles feil. Det føles som for eksempel å kvele en fyr jeg ikke liker. Jeg klarer ikke å rasjonalisere det ordentlig, men det føles feil. Hvem er det du tenker på nå? For eksempel Ari Behn, da. Ja. Hvis jeg skal kvele noen, så jeg får ikke så dårlig samvittighet av kvele han, og kanskje det er deilig for han å slippe også, og leve noe særlig lenger. Er du sånn barmhjert i et strap, du tenker? Ja, egentlig eutanasidrapet på Ari Behn, som er overskriften i VG kommer til å bli, sånn som står øverst, vet du, om saken om Tore Sagen, eutanasidrapet på Ari Behn. Er så lett å gå til å angre på Ari Behn, da. Ta noen andre, da, Tore. Ja. Men det var det første jeg kom på. Ja, ok, men så det nettopp... Jo, så det føles feil. Ja, det føles feil, og jeg må da stille kontrollspørsmålet. Hvis det er så greit å pisse i dusjen, hvorfor pisser dere ikke i vasken på badet eller kjøkkenet? Vet du hva, jeg satt og tenkte på akkurat det samme nå. Men det er et eller annet der med at hendene... og du vasker hendene dine oppi... Nei, jeg vet ikke. Det er egentlig ikke noe problem det heller. Jeg husker at jeg dusjer i tissen, måtte jeg på å si... at jeg tisset i vasken hos mormoren min når jeg var opptatt på do, det skjedde da jeg var, altså ikke da jeg var 18, men da jeg var liksom 4. Ja. Så det er ikke noe... Rakk du opp til vasken da? Nei, jeg bare lempet den over kanten. Du rullet han ut i vasken til mormor. Jeg må også få mormor hvis du hører på himmelen. Ja, det er klart. Jeg har ikke da pluss himmelen, vet du. Det er trist. Ikke, må ikke late meg ikke trist. Jeg må bare spørre da. Sa du Vestlandsgomme igjen nå? Ja, men det er nettopp det jeg vil frem til. Du tisser først i vasken til mormor, og så ser du, og du skyller godt etterpå. Mormor skyller godt. Ja, mormor skyller godt etterpå. Jeg har bare 4 år. Ja, det er riktig. Og så skal hun på en måte, la oss si hun skal vaske salat, og så fyller hun kummen med vann, og så skal det ligge der og bli rent. Liksom. Hun skyller godt. Ja, nei, men er det greit? Ja, egentlig er det greit. Men jeg skjønner at det er noe... Hva hvis mormor hadde tisset i vasken, og så vasket salatet etterpå, er det greit? I utgangspunktet, ja. Jeg fikk inntrykk at du tisset i vasken på do, men du tisset i kjøkkenvasken. For toalettet var opptatt av mutteren satt og dreit til det. Jeg vet ikke at mutteren satt og røyka dreit inn på doen til mormor, og så stampte jeg tisset i vasken. Det var derfor mormor hadde samlet på såper, for lukten av tobakk var så sterk etter at mamma hadde vært der og røyka. Jeg husker... Ja, nei, vi må ikke gå inn på det. Jeg husker at du fikk anledning til å arve de såpene, så tror jeg hadde en periode også... Da snappet du de såpene foran nesa mi i hvert fall, bokstavlig talt. Jeg må jo bare si at Tore delte jo et veldig sterkt minne med deg, Steinar, og meg i går. Tore fortalte at det aller første han husket fra, det første minnet hans faktisk, bevisste minnet Tore har fra sitt liv. Og da er du 2 år eller noe sånt? Ja, det må jo være 2-3 år. Var at Sissel satt og dreit og leste avisen og røyka.
Det var fullforbannet. Sissel, vet du hva? Vi er veldig, vet du, hvis du hører på det, gjør det. Hun driter fortsatt, men hun slutter å røyke. Ja, slutt, men kan, nå, alle driter. Kongen driter. Ja, Sonja driter. Herregud. Nei, men det var hvis Sissel hadde døren åpen, og så røyker jeg på. Er du sikker på at du skulle dele dette minnet? Det er barndomsminnet? Står du fritt å dele alle minnet? Nå skal du sende blomster til Sissel. Ja, men det skal jeg gjøre. Det må du gjøre. Stor rosebukett. Og en flaske, ja, en champagne og noe østers. Masse deilige ting. Ikke østers, du liker ikke østers. Hei, Sissel. Jeg må si, jeg har i hvert fall landet på at jeg er ferdig med å pisse i dusjen i dette livet, men kanskje når jeg blir født på ny, så begynner jeg å pisse i dusjen igjen. Ja, men det er jo litt sånn der, som går jo litt i bølgedaler også. Det, ikke sant? For det er akkurat som du plutselig sa en dag, så jeg har sluttet med deodorant nå, sier du, kan du si. Og så plutselig, nå bruker jeg rolle, og plutselig bruker du parfyme, og så går det i bølgedaler, så akkurat som å pisse i dusjen. Jeg kan si til alle 18-åringer, eller hva man nå, ungdommer der som er under 20 år, at fader som har forandret seg på livet, så man endrer holdninger og innstilling til ting hele veien. Jeg kan også si til de som er i begynnelsen av 20 år, og som har, tror de har møtt menneskepersoner i sitt liv, som de skal dele resten av livet med, det kommer til å ta slutt. Akkurat det. En og annen, klarer du vel? En og annen, men da er det en særing. Da bor du liksom på Tyrifjorden der, og det er litt rar. Ja, klassisk Tyri. Ja. Ok, skal vi runde? Skal vi ta en til? Ja, det må bli en kort en. Er det du som har noe mer på lager? Jeg har mer på lager, men ikke for en kvinns. Nei, men jeg kan ta en, for en kvinne. Jeg hadde den her nå. Skal vi se... Nei, jeg hadde ikke noe her. Det var masse bra. Såpe, kjørdebatt, skriver en kvinne her. Hva med Andreas sitt spørsmål, eller påstand? Det er for mange mikrobryggerier i landet vårt. Ja, absolutt. Ja, jeg synes mangfold er flott med mangfold. Ja, men ikke så mangfold. Nei. Litt mindre fold kan det være, synes jeg, etter min smak. Jeg tipper det er kanskje 10 000 mikrobryggerier med alt, altså stort og smått. Skal jeg si hva jeg tipper? Ja. 15 000. Du tror mer, ja. Men du synes det er greit? Jeg synes det er greit. Jeg synes så lenge de ikke prakker det på meg. Okay. Jeg tipper at om 10 år så er det 5 mikrobryggerier. Hvor mange mikrobryggerier tror du det er nå? Nå, jeg tror det er ca. 214. Åja, så ikke i nærheten av hva Tore, jeg tror. Nei. Hørte du hva du sa? Hva sa vi da? Det sa 10.000 eller noe sånt. Og jeg da? Nei, det husker jeg ikke. Hvorfor var 214? For det er ikke mye. Det er ikke mye. Nei, men eller vi synes ikke det er mye. Nei, men du kan ikke si 214, da har du ikke skjønt oppgaven. Ja, men det er 10.000. Alle har jo steget mikrobryggeri. Nei, men det er ikke mikro. Det må jo være registrert som et mikrobryggeri i Brønnøysund-registret. Jeg tipper 1200. Jeg tipper 1600, 1200 og 214 mikrobrygger registrert i Brønnøysundregistrene. Vet du hva, det får bli siste ord. Vi skal høre... Ja, det var veldig, veldig bra. Hvorfor er det vanskelig bandnavnet i dag? Fosforens... Jeg klarer det ikke, jeg skal google det. Du er nødt til å forberede deg. Jeg må skjerpe meg, men jeg hadde den der blokkbingoen som hengde over meg i dag, så jeg har ikke fått gjort noe research. Veldig pass. New Birth in New England heter låta, og artisten heter Phosphorescent, som er noe som vet hva det er. Nei, noe som lyser gjennom et eller annet. Ja, det er nesten riktig. Det er, du vet, sånn barneleker, sånn klistremerker sånn, som er selvlysende. Ja, visst vet jeg det. Ja, når du lyser på dem først, så lyser de i mørket, ikke sant? Sånn, ja, grønnelig. Selvlysende heter det. Selvlysende, ja. Og det er phosphorescent. Det er så absorberer noe greier, og så avgir de da noen slags stråling. Fantastisk! Ja, jeg har faktisk en sånn vannflaske hjemme med hulken utenpå, altså The Incredible Hulk, og den selve flasken er litt sånn grønnaktig, og den er selvlysende. Så det er veldig morsomt hvis jeg skal drikke vann om natten, så lyser den. Så jeg synes den type teknologi er veldig fast. Jeg synes det er veldig gøy. Er det noen som har fått noen klarhet eller noen forklaring på hvorfor The Incredible Hulk heter Hulken? Altså en slags bestemt form entall på norsk. Hvorfor heter han ikke Hulk på norsk? Jeg vet ikke. Han heter jo Hulk, det er jo et eget navn, ikke sant? Det er Hulk. Han er Hulk. Er ikke det et slags... Er ikke det en slags beskrivelse? Oh, ja, han er en digger hulk, liksom. Han er en hulk. Det har jeg aldri tenkt på. Jeg er ikke helt sikker. Jeg synes bare at på norsk så virker det som noen har tatt seg friheten av å tenke at dette er navnet til den grønne skikkelsen. Ja, den Joe Hulken. Ja, Joe og Erik Hulken, liksom. Fyren som blir hulk heter jo Bruce Banner. Ja. Altså, hulken er jo da, har jo på en måte blitt litt min superhelt. Har dere deres egen superhelt? Har dere en favoritt? Batman her. Det var Batman, ja. Det er ikke superhelt nå. Nei, shit. Men det er greit allikevel. Det er godt å gjøre. Har du en superhelt, altså?
Nei, jeg har ikke det. Nei, jeg hater fenomenet superhelter, egentlig. Mm. Jeg liker ikke den science fiction-biten av... Nei, jeg er ikke så glad i tegneserier, eller... Jeg synes det er skikkelig død. Hvis du hadde hatt en 12-7-sniper-rifle mot huet, og du måtte velge en superhelt, hvilken du ville valgt da? Da hadde jeg kanskje valgt Batman. Nei, ikke superhelt. Kan du ikke ta en superhelt da, for Guds skyld? Da hadde jeg valgt, landstrykeren. Lady landstrykeren? Ja, altså hans svære bikkja, han kjøteren som er forelsket. Er ikke superhelt, det er en tegneseriefigur. Ja, men er ikke tegneseriefigur det samme som superhelt? Nei, han er en helt, han tar med henne ut og spiser. Ta en superhelt. Din favorittsuperhelt, hvis du måtte velge en 12-7-sniper-rifle mot hodet. Landstryker. Du kan ikke ta landstryker. Ja, men da skyter du den da. Ja, pjom! Det gikk ikke det, jeg gitt. Nei. Vi får runde av der, og takke for at du som hører på har hørt på. Vi er tilbake inn i morgen mellom 11 og 13 her på NRK P13, og selvfølgelig på podcast, og vi har også en ny tjeneste, Tore. Vil du fortelle kort om den tjenesten som er på det som heter NRK Radio, som er en app som man kan laste ned til mobiltelefonen sin? Ja, egentlig er det en ganske gammel tjeneste, som har vært der i faktisk flere år. Mm. Jeg vet ikke, Gud vet hvor lenge den har vært der, men i hvert fall så er det sånn at det er en kanal som sender radioresepsjonen uten musikk kontinuerlig 24 timer i døgnet, og det er en egen kanal som du kan finne på radio NRK.no, nei, NRK Radio på nett og mobil. Ja, det letteste er kanskje å laste ned den radioappen, NRK Radioappen, og så finne oss der en egen kanal. Det er jo ikke direkt sendt 24 timer i døgnet. Nei, men det er faen ikke langt unna, skjønner du? Nei, men det er jo opptak. Ja, altså, gamle sendinger. Ja, det er gjerne. Vi sitter jo ikke og lager sendinger hele tiden, men det er gamle sendinger, men nå har jeg begynt å oppdatere dem, for jeg har fått så mye kjeft fra lyttere på vår part. Kjempebra, Tore. Ja, det er kjempebra. Så det er et veldig godt alternativ hvis du synes radioresepsjonen er den eneste som har vært å høre på radio, så kan du jo laste ned den appen. Og der kan du også få passe på hunder. Tror jeg. Ja. Hva skal du drikke i dag, Bjørte? Champagne. Champagne, selvfølgelig. Okay. Lykke til med det. Sjekk ut iFull i App Store. iFull. iFull. Ha det! Radioresepsjon. NRK P13.